Nå skal vi fylle følgebur som dronninga skal puttes i sammen med 7-8 andre bier. Da må vi først finne bier som er tålmodige nok til å ville bli putta ned i. Tar av lokket. Se på, her er det mye rart. Sånn, skal vi ha bier til å fylle. Da tar vi en sånn liten en. Her er parekassettrammer som står inne for kryping, for å ta vare på yngeren. Fra tidligere i sommer. Sånn, nå har vi nok. Nå stenger vi igjen. Bruker litt grann vann for å få dem ned fra kanten igjen. Sånn. Pakke sammen. Nå har vi fått tak i de biene vi trenger. På med tak. Nå skal vi ha litt vann på for å roe dem litt ned. Sånn. Nå er de klare. Da tar vi følgebur og øser ca. 6-10 bier i. Sånn. Over 10 er ikke særlig. Da er de løp for å stikke av når vi fyller. Skal putte dronningen i etterpå. Sånn, det var første. Sånn. Nå har vi fylt dem vi trenger. Nå slipper vi resten av biene tilbake der de kom fra.